har vi bakset oss ned til fjæra her på Indre Aun. Og hvorfor har vi gjort det akkurat her? Her ligger et vrak som har ligget her i ganske mange år, og som vi har jevnlig besøkt siden det gikk ned under en høststorm. Og da var vi faktisk de første som besøkte vraket 14 dager etter at det gikk ned. Og så besøkte vi jevnlig, og nå begynner det å bli en stund siden sist, så det skal bli interessant å se hvordan forfatning vraket er i. Den pensjonerte fiskebåten MK Nordsjø sank 28. september i 2014. Få dager etter forliset så tok vi de her bildene. Et halvt år er gått siden første dykk. Nordsjø har lagt seg over på babord siden. Styrhuset har løsnet og vridt seg 90 grader. Det er i ferd med å gå helt i oppløsning. Treverket begynner å tæres bort. Som alle andre trebåter vil MK Nordsjø om noen år bli et offer for perlemarken. Den borer lange ganger i treverk som står i saltvann. Til slutt er alt treverket smuldret bort. Rekka er revet av og holdes i loddrett posisjon av redningsbøya. Bøya vil nok seire til slutt, og kommer en dag til overflata igjen. Det var noe helt annet forrige gang med dykket her. Ja. Da var det mye mer enn takt. Ja, trist, trist egentlig å se. Ja. Ja, det går fort. Det går fort. Det, snart er det bare metalldeler igjen. Mm. Ja. Mm. Veldig fort. Ja.